Det å polere, det et begrep som kanskje misforstått og misbrukt av veldig mange. Og det gjør at det nok forvirrende også, hva egentlig det å polere? Og i denne videoen så skal jeg gi deg fasiten på hva det å polere. Og det å polere, vel, det handler om å ta en eller annen form for overflate og korrigere eller rette opp i en eller annen form for skade. Og en eller annen form for overflate, det kan jo være lakk, det kan være en enstegslakk, eller det kan være en bil med klarlakk. Det kan være glass, det kan være et åpent metall som aluminium eller stål. Det kan være glassfiber, og det kan være så mye, mye mer. Og skaden som påført, det kan være alt fra oksidering til lette vaskeriper som gjør at lakken ser matt ut. Det kan være en UV-belastning, eller det kan være syreskader fra barnåler og løv. Det kan være kjemikalierenner hvor kjemikaliene ligger på bilen og etser seg fast. Det kan være slitasjespor etter fugleavføring. Det kan være så veldig mye. Ting som gjør at lakken vår over tid, eller overflaten vi skal behandle, over tid ser stygg ut. Polere dere. Det handler om å rette opp i den form for slitasje eller skade. Få det bort, få opp glansen og korrigere det til et perfekt nivå. For det polering ikke handler om, det å rense lakk. Polering har ingenting med å få noe som skittent til å bli noe som rent. Den jobben, den gjør vi før vi polerer. Og derfor det veldig viktig at uansett hva slags overflate vi skal polere, om det glass, metall eller lakk, så den helt ren før vi begynner. Og hvis du trenger tips til hvordan du får de overflatene helt rene, så finner du noen videoer i beskrivelsen nedenfor. Det polering heller ikke det en form for beskyttelse. Mange tror det at å polere en overflate og polere bilen sin, det å beskytte den samtidig, men det de aller fleste tilfeller ikke sant. Så kommer vi til noen hybrider helt til slutt. Men et rent poleringsmiddel inneholder slipmiddel og en olje som gjør at den kan være flytende, at vi kan bruke den på lakk, men den gir ingen form for beskyttelse. Og mange spør meg, hvor lenge holder en poleringsjobb? Vel, den holder helt frem til det kommer ny slitasje i lakken din. Hvis du vasker den grovt ved bruk av kost og grove tørkemetoder, vel, så får du vaskeriper. Hvis den står under sterkt sollys uten å ha noe beskyttelse på seg, så vil den bli matt og UV-belastet over tid. Hvis den får lov å stå med sterke kjemikalier, så får du kjemirenner og oksidering over tid. Det du som bestemmer hvor lenge jobben holder. Men det å beskytte bilen etter vi har polert, det helt essensielt. For jeg har noen tommelfingerregler som skal hjelpe deg på vei, og en av de tommelfingerreglene det at du skal forsegle alt alltid. Og etter poleringsjobben så skal du forsegle overflaten. Forsegling av overflaten, det gjør at du blokkerer UV-belastning. Det gjør at overflaten blir glatte, slik at fremtidig vask glir lettere, reduserer friksjon og derav også reduserer faren for vaskeriper. Det blokkerer og stopper oksidering av metaller og glass. Det gjør at vindusviskerne, hvis du har forseglet glass, glir lettere og ikke sliter så mye på glasset. Forsegling gjør verden din mye, mye enklere. Det aller beste ved forsegling når du endelig får forurensning på bilen din, så sitter ikke det fast. Det rett og slett å bare vaske det av igjen med en veldig god forsegling. Og da har du skjønt begrepet hva det å polere. Vi polerer en eller annen overflate for å få opp glans, fjerne riper, fjerne oksidering, fjerne UV-belastning, fjerne syremerker og så videre. Det hva polering Og da neste spørsmålet hvor ofte må jeg polere? Det spørsmålet får vi hele tiden, og svaret jo da selvsigende. Det ved behov. Du må selv analysere overflaten på det du ønsker å polere. Har jeg behov eller ikke? Overflaten blitt matt? Den veldig ripete? Det en UV-belastning som gjør at den har mistet mye av fargen sin? Det syreskade for det har ligget løv på lakken over hele vinteren? Vel, da det på tide å ta polering. Å polere hele bilen ikke sikkert det nødvendig heller. Det kan godt være at du trenger bare å polere panseret, for det der slitasjen Polering handler om å ta vare på kjøretøyet ditt. Det skal du også gjøre. Og helt til slutt, det mange måter å polere på. Man kan polere ved bruk av maskin, eller man kan polere for hånden. Å polere med maskin finnes det mange forskjellige maskiner. Det finnes store, små, med og uten batteri, og så videre og så videre. Hvis du lurer på hvordan du polerer med maskinen og hva som fordelen med det, så finner du en link til den videoen i beskrivelsen ned.
Når det kommer til håndpolering, det mange som velger det. Det har et lavere budsjett i og med at du slipper å kjøpe en poleringsmaskin. Du får litt mer kontakt med kjøretøyet ditt, og mange steder kan det faktisk være mer effektivt å polere for hånd, slik som bak dørhåndtak og steder som vanskelig å komme til med maskin. Men tiden du bruker og for å korrigere den samme slitasjen for hånd, den vil være lengre enn med maskin. Og når det er snakk om å polere for hånd, så åpner det også opp et marked for en del flere produkter. Når vi polerer med maskin, så bruker vi all hovedsak grov, medium eller fin poleringsmiddel. Og da er det rene poleringsmidler. Det er et middel som inneholder slipemidler, slipegranulater, sammen med en olje som gjør at vi faktisk kan polere uten å slipe i stykker hele bilen. Når det kommer til håndpoleringsmidler, da finnes det et mye større utvalg. Og som jeg nevnte litt tidligere i videoen, der finnes det også produkter som inneholder litt beskyttelse. Og det er såkalte alt-i-ett-produkter. Og disse alt-i-ett-produktene, det varierer litt faktisk der også hva de inneholder. Vi har produkter som inneholder rene poleringsslipmidler, men som også tilsatt litt voks for å gi det en beskyttelse, slik som Autofinesse Trippel. Denne her polerer du ved bruk av en håndapplikator, en skumgummiapplikator, polerer bilen inn med, og så tørker du av igjen med en god mikrofiberklut. Den er da med slipemiddelet i det produktet, er med å få opp glans, fjerne noe av den slitasjen som du har, og legger igjen noe beskyttelse. Nå er ikke dette en god, langvarig beskyttelse, men det er en beskyttelse som varer hvis du vil legge på en større jobb eller en større beskyttelse senere. Derfor er disse alt-i-ett-produktene veldig populære, fordi de er uhyre enkle i bruk og gir deg alt i ett steg. Så har vi produkter, fantastiske produkter, som Autoglum Super Resin Polish, som inneholder det vi kaller for filler. Dette er et produkt som man skal smøre på lakken. La stå og tørke ordentlig. Det må tørke ordentlig. Om den står i 20 minutter eller 2 timer, har ingenting å si. Den kan stå 2 dager for den slags skyld også, men den må tørke ordentlig. Og når den er tørket ordentlig, og vi da tar en mikrofiberklut og bøffer den av igjen, så har produktet lagt igjen et lag på toppen av lakken din som dekker over skadene, riper, oksidering og annen slitasje. Dette gjør at dette er det aller enkleste produktet for å få en bil til å se helt perfekt ut. Den vil se veldig, veldig blank ut. Den inneholder også beskyttelse og vil beskytte overlakken din mot eventuell ny forurensning og så videre. I tillegg til at det er helt uten muskel og arbeidskraft å legge den på. For den skal ikke gnis hardt på. Den skal ikke legges på med maskin. Men den skal smøres på lakken din. La stå tørke og tørkes av igjen. Og da er det filleren i dette produktet som fyller igjen skadene, som dekker over skadene, og som gjør at bilen din ser helt perfekt ut. Og så er vi helt ærlige på at produkter som dette her, som inneholder fillere, de vil man jo over tid vaske bort igjen. Men da er det så enkelt, og du kan bare legge på mer. Derfor tyr jeg veldig ofte til den flaska her, når jeg har en lakk som ser kanskje litt halvveis sliten ut, for at den skal se strøken ut. Og så kommer jeg tilbake, og så tar jeg den større jobben, enten med en poleringsmaskin eller polere for hånd senere. Og slik skal du også bruke denne typen midler. En viktig ting er at produkter med fillere, de skal du bruke på harde overflater, det vil si lakk, rein glassfiber og så videre. Denne her har ingenting på gummi, plast og så videre å gjøre. Den skal kun på disse harde overflatene. Hvordan du polerer for hånd, det finner du også en link til videoen i beskrivelsen nedenfor, hvor jeg går både gjennom det å polere for hånd, og jeg tar også spesifikt for meg en video du finner i beskrivelsen, Autoglum sin Super Resin Polish, hvor du ser litt hvordan den er i bruk. Jeg håper du har lært litt om hva polering er. Polering, det handler om å korrigere, rette opp i slitasje eller skader i lakken din i all hovedsak. Fjerne riper, få glans, fjerne oksidering og så videre. Det har ingenting med renselakken å gjøre, og det har ingenting med å legge noe beskyttelse til slutt heller. Men beskyttelsen skal du selvfølgelig legge igjen. Det er en helt annen video, og lakken skal renses før du begynner. Det er også en helt annen video. Ha en fantastisk tur ut med bilen din. Kos deg så mye, for nå er det din tur. Lykke til!